venger ned. Så i dag så tenkte jeg å vlogge på skolen, hvordan det er på MK, altså media og kommunikasjon. Og så har jeg tenkt å vlogge med mitt store kamera, og det her kommer til å bli tungt, for jeg klarer ikke å bære det. Så det blir litt sånn ustødig. Siden vi venter på en gitt i klassemøte. Så nå er jeg på vei til skolen. Jeg sitter på Bybom, og det tar sånn en time til skolen. Men jeg er der snart. Hanne, Hanna! Du må fortelle hvem du er. Jeg heter Hanna, men jeg er for skjølett. Kommer du til den til noe? Hallo, hallo. Her er Maren. Maren Heimdahl. Nei. Her er Theodor. Her er Teke. Oi, 3 minutter til timen begynner. Oi, ok, vi må gå rekke i timen. Vi ser lite dumme ut nå, men... Jeg vet ikke om vi kommer til å gå i riktig klasserom. Du er sugen på dette her! Ja, det gjør du. Så, nå kan du... Ja, hvordan går det med deg, Julian? Det går greit, tror jeg. Ja, det gjør det. Kjempegreit. Du var litt mer fan... Oi, ok. God morgen. Så går det sikkert fint. Ok, så vi fikk en medieoppgave at vi skal ta bilder av et eller annet på en halvtime. Vi skal ta 3 forskjellige bilder, det skal være bra. Og så skal vi laste dem opp. Ja. This is me. This is me and my friend Hannah. Ok, stopp. Hun blogger. Det er ikke som er rar. Nå ser jeg folk litt jæklig, men hvem bryr seg? Hei, hei, ho! Hei, hei, ho! Vi skal ta frem, så tar vi dag. Gjerne. Sånn, så nå ligger vi og sover. Vi har ingenting annet å gjøre på. Jeg tror vi har friminutt, og så begynner vi timen igjen snart. Morgen, har du lyst til å være med? Skal dere ta tanke? Hei, vloggen. Nå går vi rundt på skolen. Å, herre! Så nå er vi på vei bort til... Se! Jeg vlogger en gang! Åh, gikk det gøy! Åh! Ja, og Jenny er i bånd i dag, tydeligvis. Sånn, passer på. Vi skal på lagunen! Jeg tror vi har sagt det til deg, sånn tre... Jeg er fullt opp i mikrofoner, og Julian vlogger også, som dere ser. Så har vi Theodor, som bare går rundt og filmer meg. Ja, det var det. Da kom du. Ok! Ja, mann! Og så skal vi ta høyre tatt. Se på han der, da. Ok, men nå skal vi i hvert fall på lagunen. Julian, kan jeg komme på sånne vloggkurs hos deg? Kanskje? Kom av nød! Men jeg burde ikke gå og holde på dette. Hvis du bruker iskaffe, så leser du noe på portugisisk. Hæ? Den skulle jeg ha! Jeg har vlogg. Vi kjøper en svømmebasseng. Og så vi tar den opp i klasserommet, og så kjører vi ned. Hvor ble det av Julian? Jeg skulle lete til sjokolademelk, sant? Det er helt alene. Du kan si det på portugisisk. Jeg kan begynne på italiensk. Eller pizzeria, sjokolade. Ok, skal vi gå og kjøpe mat nå? Men... Ja, ok, vi går og betaler. Se, det her går jo kjempefint. Se, feil er ikke i det hele tatt. Jeg liker at folk stirrer på meg. Jeg fikk sjokolademelk. Fikk du sjokolade? Vlogger du nå? Jeg vlogger som serette. Kan vi sette oss et serette? Nå går vi opp rulletrappen. Gjør vi? Fint vær ute. Jeg liker veldig godt når det regner. Nå skal jeg kjøpe meg iste, siden jeg skal iste til maten min. Iste til maten din? Hva har du til mat i dag? Jeg vet ikke. Mamma fikser. Ha det, Maren! That moment når du kommer til Norge og drikker sjokomelk for the first time. Det er jævla sykt.
Med sånn gul på Norge, med røde. Ok, til alle de venner mine fra ungdomsskolen. Jeg har møtt noen som er like rar som meg. Oh, I feel the same! Ok, der har vi han. Vi fikk is! Tusen takk! Ha det! Hei, Tyra! Men vi har ikke så god tid. Vi har en time på. Har vi fint time? Vi har en time fra nå. Ok, folkens, se på dette klippet her. Det blir sykt feminin bilde av meg. Wow! Hvor gjerne man lagt det seg ut? Filmer du? Tenk at du tar over vloggen min. Ja. Ok, så nå skal vi inn på fotobutikken, for vi er nærmere. Ja, for den er også metall. Når folk gir meg informasjon, så går det inn i øret og ut av andre. Wow, Julian! Det er sånn 10 minutter til skolen begynner. Ok, og så etter vi hadde vært på lagunen, så dro vi tilbake på skolen. Etter skolen så dro meg, Theodor og Hanna til byen, og så dro jeg hjem til Theodor, og vi gadd hadde ikke filmet det. Men det her er sånn noenlunde det som skjer når vi er på skolen, og hvis du ikke fikk det med deg, så går jeg på Nordahl-Grieg videregående skole. Oi, hallo? Jeg håper i hvert fall dere likte denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det!